Jeg kjøpt Fiatene alle sin fjerde på øret når jeg rydde litt her om dagen. Jeg fylte et høl med noen påla og pinja og fjøle som jeg legger hjemme på garn. Selv om du ikke har påla og pinja og fjøle når den bøk nyhjelig et skur. Det var støkt, men det stod ikke så støtt, så nå her I vår tok skur og fløk seg en tur. Skuret lett og for at stod nyhjelig og 4-5 selv, og du traff en kar som jeg ikke vet hvorfor, og du gikk tur ned på jordet I høvet. Jarle sto over hest som en e, bare ble uten I hand, like våre. 4-5 selv, de sto og sa bæ som de gjør uansett hvor det ble man må gjøre. For å pisse bløt liket den jarle, så han ble stående her furten og sur. Jeg tenkte bli sur, men fyret seg opp, så jeg får vært tømme inn I fjøet sin tur. Inn I fjøet var alt bare greit, her var det både geit, høns, grisa og kyr. Temmelig teit at det verste han jarle vet, det andre dyr. Fjøet sitt akkurat digert, og han jarle ikke akkurat spenkel. Så du kan tro det vært litt av et kaos, han jarle tok seg innfart og klikket I vinkel. Han spente en gris og geit og ku, jeg skjønte om å ta med meg ut av den tur. Han ble på til slutt, som solgjør begge ut I regnet, pisse bløt og sur. Skuret var nå bare fjøle og mett ut I regnet, kunne ikke den jarle stå. Jeg ble stående og klø meg hardt I høvet I håp om å finne ei råd. Jarle var stressa og styra, skjønte at den kunne bli stående ut I regnet lenge. Så jeg tenkte jeg får finne på noen lurer I morgen, I kveld får den varming I huset heng. Jarle noen gang kranglende rar, men til hest å være en litt av en kar. Og det har vært trasig etter å tilbake til gammelheimen med en far. Hadde ikke tenkt den skulle være inne I husen lenge, men nå har jeg bøkt både matskål og seng. Jarle helt takta og jeg spiller streng, her jeg sett mitt I studio på en høyball og søng. Fjøle, bare fjøle, at du skurer oss, ja, det. Fjøle!